Mitt navn er Sara, og jeg er en stolt osloborger. Og nå skal jeg ta deg med på et eventyr rundt om i Oslo by. Ja, for Oslo er en by med masse å by på. Hvor bra? Ja, vi går. Ja, ja, ja. Hvor er du buren da? La meg ta deg med til byen min, byen min, byen. Men hvor er du buren da? La meg ta deg med til ta deg med til Oslo. Velkommen til Oslo! Oslo er hovedstaden i Norge med omlag 600 000 innbyggere. Byen kan tilby det meste, både på det kulturelle, det kunstneriske, det sosiale, og så videre, og så videre. En sentral ting å nevne om Oslo på denne årstiden her, er parklivet. Folk strømmer til parkene som flyver fra dag til natt, og er der for å kose seg og hygge seg. Nå skal jeg ta deg med til en av mine favorittparker her i Oslo. Frognerparken! Frognerparken, også kjent som Vigelandsparken. Masse fine statuer, og så monolitten, helt på toppen. Da har vi nådd monolitten. Den består av 121 menneskeskulpturer. Helt fantastisk å se på. Nå har jeg satt meg til rette her i parken. Jeg skal kose meg skikkelig. Det er så deilig å sitte i parken en hel dag. Det kan man faktisk gjøre her i Oslo. Jeg har alltid med tursjokolade, da. Kvikk lunsj. All my friends are dead! All my friends are dead! Karl Johan. Shopping, spising, ta en kaffe, møte en venn. Ja, dette er gata der du kan gjøre det meste. Og dette er også gata for deg som har lyst til å utføre stunts for å enten tjene litt ekstra penger, eller rett og slett bare for å lage litt show. Nå skal jeg prøve meg på to ting på en gang. Skal få meg en venn og prøve å tjene litt penger. Ok, jeg klarte i hvert fall å få meg en venn. Jeg tror vi skal ta en kaffe senere. Pengene driter jeg i. Finn ut av det. Få meg en vaskejobb eller noe sånt. Kom, så går vi videre. Velkommen til Nationaltheatret. Har du lyst på en god fornøyelse? Kom inn til oss hver eneste kveld. Holder vi show. Ja, nå er det vår i Oslo. Snart 7. mai. Og det som er veldig fint med å bo i Oslo på 17. mai, er at du faktisk skal komme opp til selveste huset til kongefamilien og vinke til deg. Skal vi ta en tur opp og øve oss litt? Kom! Hurra! Hurra! Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem! Ingen respons, da kommer vi ikke ut i vinduet engang. Kanskje jeg kan prøve? Thank you! Fått med venner. Kan prøve å kaste litt steiner på vinduet til Harald. Harald! Harald! Kanskje han ikke er hjemme. Kan adde han på Facebook når jeg kommer hjem. Vi skal hilse på gardisten. Det er veldig kjekke. Skal du være med å ta en kaffe da? Eller? Det har vært veldig hyggelig. Ja. Hva heter du? Det kan du vite. Ja. Andreas, du kan sikkert ikke vinke til kameraet ditt. Hurra! Ja, men da ses vi her, og jeg kommer sikkert en annen dag. Du kan ta med kaffe hit, deg. Så vi tar en piknik her. Ja. Ha en fin dag. God påske. Takk, du har god påske. Ja, Gunnar fikk meg en date. Konge. Ok,
Akershus festning. Oslofjorden. Båt. Blomster. Menneske. Sol. Live musikk. Nobels fredssenter. Peace. Is. With some frizzle on the top, please. Og alt det her kan du finne på Aker Brygge. Velkommen til operan. Dette er et fantastisk sted for deg som har lyst til å gå og se en opera, teaterforestilling, ballettforestilling, hva som helst. Dette er også en veldig fin plass hvis du har lyst til bare å gå på en hyggelig tur. Da har jeg ankommet operan, som er min siste location på denne turen. Snipp, snapp, snute, så var eventyret ute. Tusen hjertelig takk for at du ble med på denne turen rundt med Oslo. Og, vent litt. Hæ? Hva sa du? Ok! Jeg skulle hilse fra Oslo og si tusen takk for at du ble med på turen, og du er hjertelig velkommen tilbake. Nå skal jeg og Oslo, min gode venn, gå opp på operataket og spise litt sushi og nyte dagen. Håper du får en fin dag. Ha det bra!